I 1944 begynte Japan den siste offensiven i Kina. De tok noen områder i sør, i tillegg til områdene de hadde tatt i nord og øst. Japan hadde bare tatt kontrollen over de viktigste storbyene og kommunikasjonsårene. Det var kommunistene som møtte den hardeste motstand mot japanerne. I januar 1944 gikk de allierte i land i Anzio i Italia. Landgangen stoppet etter hvert opp, da de allierte møtte hard tysk motstand. Under kampene ble klosteret Monte Cassino bomba av allierte bombefly. På slutten av mai trakk tyskerne seg tilbake fra Anzio. I juni ble Roma frigjort av de allierte. Det var samme dag som de allierte gikk i land i Normandie. 6. juni 1944 var operasjon Overlord i gang. 6500 fartøy slapp i land, 130 000 mann i Normandie. De gikk i land på fem strender: Gold, Juno, Sword, Utah og Omaha. 12 000 allierte fly var med på å sikre kontrollen over luftrommet i Normandie. De bomba tyske befestninger, samtidig som de beskytta de allierte landgangsstyrkene. Av de 23 000 soldatene som gikk i land på Utah, omkom 197 mann. På Omaha fikk amerikanerne 4649 omkomne og skadde. Det var på denne stranda at de allierte møtte hardest tysk motstand. Tyskerne ble overraska over den allierte landgangen. Dermed klarte de ikke å stable på beina et skikkelig motangrep. Alle tyske troppebevegelser ble angrepet av allierte fly. Dårlige veier og tett vegetasjon sinka den allierte fremgangen i Normandie. Likevel klarte de allierte å erobre Cherbourg i slutten av juni, og Paris to måneder senere. Samtidig satte russerne i gang en stor motoffensiv i Polen. De tok et langt steg nærmere Tyskland. 350 000 tyske soldater ble såret eller drept av russerne. I august hadde russerne tatt Bukarest. Estland ble erobret den neste måneden. På slutten av 1944 ble Budapest beleiret av russerne. Tyskerne øyna et håp i Ardennene. I desember satte tyskerne i gang en motoffensiv. Offensiven ble kalt slaget om Bølg. I disse kampene ble 19 000 amerikanere drept. De alliertes inngang i Tyskland ble dermed forsinka. Etter innvendinga fra Arthur Harris, som frykta at Bomberkommandos kampvilje skulle svinne hen, så ble en stifinnergruppe etablert sommeren 1942. Stifinnerflyene fløy i forkant av hovedstyrken. Disse flyene fant bombemålene og merka dem med spesielle fakler. 1943-raidene mot Ruhr brukte tre navigasjonshjelpemidler. GEE, som var et radarbasert navigasjonssystem med en rekkevidde på 720 km fra Storbritannia. Det ble introdusert tidlig i 1942, og først avslørt av tyskerne ett år senere. OBO var et mer nøyaktig radiobasert system med en rekkevidde på 400 km. Det ble innført i desember 1942, og så avslørt av tyskerne ti måneder senere. H2S var et luft-til-overflate radarsystem. Ruhr-kampanjen starta med et raid mot Essen 5. mars 1943. Etter at stifinnerflyene, som ble styrt av OBO, hadde droppa sine fakler over Krupps våpenfabrikk, kom tre bølger av bombefly i løpet av 38 minutter, og slapp bombene sine mot faklene. Selv om bare 40% av flystyrken kom innenfor 3 km fra målet, så ble store deler av Krupp-verkene og en stor del av Essen ødelagt. Dette raidet ble etterfulgt av 21 andre raid, som fulgte samme mønster. De var retta mot industrielle senter i hele Ruhr. Områdebombing av bysentre oppnådde langt mer synlige resultater enn bombing av industrielle mål. Det syntetiske oljeraffineriet i Gelsenkirchen ble bomba to ganger, men var tilbake i produksjon i løpet av noen uker. Et raid på Düsseldorf gjorde 140 000 mennesker hjemløse. Det tyske luftforsvaret hadde økt effektiviteten. Bomberkommandoen mista 1000 fly i løpet av kampanjen. Harris var tvunget til å bytte bombemål og sende ut avledende raid for å begrense ødeleggelsene. General Alexander trodde at hvis en ekspedisjonsstyrke klarte å erobre Albanfjellkjeden nordøst for Anzio, så ville det kutte de tyske forbindelseslinjene til Cassino,
og tving general Kesslerings styrker opp i Apenninene. General Lucas skjønte at han ikke hadde nok soldater til å erobre Albanfjellene og sikre forsyningslinjene til Anzio. Derfor valgte han å sikre strendene i Anzio og Nettuno. General Kesslering møtte raskt den allierte trusselen og pøste på med tyske styrker. I midten av februar 1944 satte tyskerne i gang en voldsom motoffensiv, som skulle drive de allierte styrkene bort fra strendene. Tyskerne gjennomførte en rekke voldsomme angrep mot de allierte stillingene, uten at de lyktes å bryte gjennom. General John P. Lucas ble fratatt kommandoen over de allierte styrkene, selv om han opprinnelig hadde små sjanser til å lykkes med oppdraget. Etter 4 måneder uten at noen av partene klarte å bryte gjennom, så klarte de allierte endelig å bryte gjennom de tyske stillingene 23. mai 1944. Da hadde britene og amerikanerne mistet 7000 mann, og 33 000 mann hadde blitt såret. 44 000 mann hadde havnet på sykehus av ulike årsaker. Mosquito-flyet var et lett, raskt bombefly laget av treverk. Opprinnelig ble det brukt som stifinnerfly under større bomberaid. Det slapp ned markører på bombemålene for de tyngre bombeflyene, slik at de kunne se målet. Mosquito-flyet utmanøvrerte de raske tyske jagerflyene. Det ble sett på som en god egenskap, selv om bombekapasiteten ombord i flyet var liten. De ble ofte brukt i hit- og rundoppdrag, men flyene ble også brukt under større bombeangrep. De ble også brukt til presisjonsbombing i mindre skala. Mosquito-flyene sorterte under 2 TAF. Her i styrken ble dannet i 1943 for å støtte militære landoperasjoner i Nord-Afrika og senere i Europa. Under oppkjøringen til landgangen i Normandie gjennomførte 2 TAF en rekke angrep i det okkuperte Frankrike og andre plasser. De støttet motstandsgrupper og trakasserte de tyske okkupantene. Fengslets 700 innsatte omfattet flere aktivister i den franske motstandsbevegelsen. 12 av dem skulle bli henrettet 19. februar 1944. Midt på dagen den 18. februar bomba 11 Mosquito-bombefly fengslet. De slapp tidsforsinket bomber innenfor ytterveggene av fengslet, fra en høyde på 60 fot. Vaktenes overnattingsplasser på fengselsområdet ble også bomba. 12 Mosquito-fly fløy gjentatte ganger over området og fotograferte hele operasjonen. Eksplosjonen ødela veggene og blåste inn dørene til fengselet. Eksplosjonen drepte 102 fanger, mens 258 innsatte klarte å rømme. De omfattet 79 motstandsfolk og politiske fanger. Dessverre var 2/3 av rømlingene senere arrestert på nytt. 2 fly gikk tapt under aksjonen. Ombord i det ene flyet var lederen, kaptein Percy Pickard. Fredsavtalen etter den første verdenskrig førte til at Japan fikk kontrollen med Marshalløyene i den vestlige delen av Stillehavet. 90 småøyer omkranser et havområde på flere 100 kvadratkilometer. Marshalløyene spilte en viktig rolle i Japans ytre forsvarslinje. Her øyene kom til å spille en viktig rolle i amerikanernes planer. I 1943 la admiral Chester Nimitz en plan om å gjennomføre en rekke amfibieoperasjoner mot småøyer i Stillehavet, før de kunne ta Filippinene og Japan. Planen var å isolere øyene ved å omringe dem slik at japanerne ikke fikk inn forsyninger. Dermed kunne de sulte de japanske styrkene ut, uten å ofre en eneste amerikansk soldat. Her er formen for krigføring ble kalt øyhopping. Den blodige erobringen av Tarawa i november 1943 var en viktig lærepenge for amerikanerne. Tarawa er en øy i Gilbert-gruppa i den sentrale delen av Stillehavet. 5000 japanske soldater kjempet knallhardt mot den amerikanske invasjonsstyrken. 1000 amerikanske soldater omkom i slaget om Tarawa, og 2100 US Marines ble såret. Alle de japanske styrkene på Tarawa omkom.
Her var et bevis på at japanerne ville yte hard motstand. Mellom Tarawa og Luzon på Filippinene ligger et enormt havområde med tusenvis av småøyer. En del av disse småøyene hadde japanske garnisoner. Amerikanerne forsto at de ville møte hard motstand hvis de gikk i land på noen av øyene som Japan hadde befestet. De hadde lært leksa si på Tarawa. Amerikanerne hadde lagt merke til at styrkene på Tarawa ikke fikk støtte fra den japanske flåten eller flyvåpenet. Admiral Nimitz ville dermed dra forbi de mange småøyene med japanske styrker, og heller angripe Kwajalein og Envy Vetok. 30. januar 1944 nærmet 300 amerikanske krigsskip seg med 85 000 mann om bord, Kwajalein og Envy Vetok. I de foregående månedene hadde amerikanske fly og krigsskip bombardert øyene. 1. februar 1944 gikk amerikanernes 7. infanteridivisjon i land på Kwajalein. 4. infanteridivisjon gikk i land på Roy og Namur. Et enkelt kompani tok Roy den første invasjonsdagen, mens Namur ble erobret ved middagstida den andre dagen. Erobringen av Kwajalein gikk ikke så glatt. Amerikanerne bombarderte øya i 3 dager, før Kwajalein ble erklært sikker 4. februar 1944. Selv om de var i mindre tall, så beit japanerne skikkelig fra seg. På Roy og Namur mistet japanerne 3500 mann, mens 200 av dem ble tatt til fange. USA mistet 200 mann på disse småøyene, mens 500 amerikanere ble såret. På Kwajalein mistet Japan hele styrken på 5000 mann. US Marines mistet 177 mann, mens 1000 mann ble såret. Neste målet for admiral Nimitz var øya Envy Vetok, som lå noen 100 kilometer nordvest for Kwajalein. Øya ble ødelagt etter 5 dager med harde kamper. Da hadde amerikanerne ødelagt 275 japanske fly og senka 40 skip. Suksessen på Marshalløyene ga USA et lagrings- og oppmarsjområde for styrkene sine. Øyene var et godt utgangspunkt for felttoget videre over Stillehavet. Øyene kom til å fungere som et utgangspunkt for USA, da de skulle ta Guam og Saipan. Auschwitz er det tyske navnet på den polske byen Osewisim, som ligger ved elva Wisla. Auschwitz ligger 30 km sørøst for Katowice og 50 km vest for Krakow. Her lå tyskernes største konsentrasjonsleir, som var spesialbygd for masseutryddelse av mennesker under den andre verdenskrig. Grunnen til at Osewisim ble valgt, var at her kunne man etablere leiren i et område hvor det var en viss avstand til nærmeste bebyggelse. Det ville også være lett å utvide leiren og isolere den fra omverdenen. Videre var Osewisim et viktig jernbanepunkt. Auschwitz-Osewisim ble opprinnelig opprettet som en leir for polske politiske fanger. Heinrich Himmler ga i april 1940 ordre om å etablere en leir i en tidligere polsk kaserne. Den var tatt i bruk for politiske fanger, stort sett polske. 14. juni 1940 førte Gestapo de første politiske fangene til Auschwitz-leiren. Det var 728 polakker fra Tarnow. Høsten 1941 utvidet tyskerne leiren. Den nye og største delen, Auschwitz II eller Birkenau, var den egentlige dødsleiren. De fleste fangene var jøder, men det fantes også polakker og tyskere, og fra september 1943 sigøynere blant ofrene. Gasskamrene med krematorier lå i Auschwitz II, Birkenau. En tredje leir, tvangsarbeidsleiren Auschwitz III, eller Buno Monowitz, var tilknyttet IG Farben, konsernets fabrikker. Her måtte jødene arbeide så hardt og med så lite mat, at de døde etter prinsippet til intetgjørelse gjennom arbeid. I tillegg kom det etter hvert 45 satellittleirer. Når togene kom til Birkenau, bestemte en gruppe SS-offiserer og SS-leger hvem som var sterk nok til å kunne arbeide. De fleste ble funnet for svak og sendt rett til gasskamrene. Gasskamrene var skjult. Ofrene fikk høre at de skulle bli dusjet. De måtte levere bagasje og eventuelle verdisaker fra seg og kle av seg.
Deretter ble han presset inn i rom med dusjer, som i virkeligheten var gasskammer. Her ble han drept med syklon B. Jødiske fanger som var utkommandert som spesialkommando, måtte deretter fjerne likene, rengjøre gasskamrene, fjerne gulltennene fra likene og frakte dem til krematoriet. Klær, verdisaker, briller, sko, gull fra tennene og alt håret ble sendt til Tyskland og brukt der. Nazistenes behandling inkludert forsøket på å umenneskeliggjøre fangene og frarøve deres personlige identitet. De fikk brennemerker etter registreringsnummer i huden som identifikasjon. I gjennomsnitt levde fangene i noen få måneder. Livet ble radikalt forkortet gjennom et umenneskelig arbeidsslit. Mangel på mat og klær, katastrofale sanitære forhold, epidemier, overgrep, utsiling av svake og timelange appeller i kulde, snø, regn og vind. Kvinnfolk, barn, sigøynere og andre fanger ble også utsatt for medisinske eksperimenter. Det er umulig å fastslå nøyaktig antall døde. Forskning basert på nazistenes egne tall og utsagn tyder på at mer enn 1 million mannfolk, kvinnfolk og unger ble drept. Ulike anslag regner med at mellom 1,2 og 1,6 millioner mennesker døde i Auschwitz-komplekset. Lik alle andre tyske leirer var Auschwitz styrt av SS. Kommandantene i leiren var SS-obersturmbannführer Rudolf Höss frem til sommeren 1943. Og senere SS-obersturmbannführer Arthur Liebenschel og SS-obersturmbannführer Richard Bahr. Rudolf Höss var tysk nazist og medlem av SS fra 1934. 1940-43 var han kommandant i konsentrasjonsleiren Auschwitz, der han fikk hovedansvaret for nazistenes utryddelse av jødene. Rudolf Höss ble forfremmet til generalinspektør for konsentrasjonsleirene i 1944. Høst sto bak effektivisering av utryddelsesapparatet, og var den første som tok i bruk gassen syklon B. Han bodde selv i leiren med kone og 5 unger. Etter krigen ble han arrestert av polske myndigheter, dømt til døden og henrettet. I fengselet skrev han selvbiografien «Kommandant i Auschwitz». Da den sovjetiske hæren nærmet seg høsten 1944, ga Heinrich Himmler i november ordre om å stanse gassinga og slette de synlige sporene etter utryddelsene. Auschwitz ble inntatt av sovjetiske soldater 27. januar 1945. Stalag Luft 3 var en krigsfangeleir opprettet av Luftwaffe under 2. verdenskrig for krigsfanger fra de allierte luftforsvarsstyrkene. Leiren var nær byen Sangan, ca. 160 km sydøst for Berlin. Første del av leiren var tatt i bruk 21. mars 1942, og huset offiserer fra RAF og Royal Navy. Men fangeleiren ble stadig bygd ut, og hadde i løpet av 2. verdenskrig nesten 11 000 fanger fra over 15 nasjoner, deriblant norske flygere. Her leiren ble vurdert som svært flyktsikker, fordi alle brakkene var hevet fra bakken for å hindre tunnelbygging. Terrenget leiren ble bygd i bestod av mye sandjord av lys gul farge. Det var derfor lettere for vaktene å oppdage utgravd masse på bakken eller i fangebrakkene. Sandgrunn gjorde i tillegg tunnelene skjør og farlig å drive fremover. Som et ekstra sikringstiltak hadde tyskerne plassert ut seismografer på området for å fange opp gravelyder under jordoverflata. Sikkerhetstiltakene forhindret likevel ikke fluktforsøk, nettopp ved hjelp av underjordiske tunneler. I mars 1944 var tunnelen Harry ferdig utgravd, og 24. mars forsøkte 76 fanger, deriblant 4 nordmenn og rømme. På grunn av streng kulde, mye snø og problemer med å finne inngangen til jernbanestasjonen i nattemørket, mistet mange av rømlingene natteavgangene med jernbanen. De ble i stedet nødt til å ta i bruk landeveien, og hele 73 fanger ble i løpet av kort tid tatt av tyskerne. De tre som klarte å rømme var nordmennene Per Bergsland, Jens Müller og nederlenderen Bram von der Stock. 50 av fangene som ble tatt på flukt, deriblant nordmennene Haldor Espeli og Nils Jørgen Fuglesang, ble henrettet for fluktforsøket.
Den allierte strategien i Italia under 2. verdenskrig var sentrert om å holde Wehrmacht fullt opptatt og engasjert, slik at dets veterandivisjoner ikke kunne flyttes nordover for å stoppe invasjonen i Normandie. Men den allierte overkommandoen trodde feilaktig at det besluttsomme og harde tyske forsvaret av invasjonsstrenderen i Salerno i september 1943 egentlig var maskerte forberedelser for en tysk retrett mot nord. De hadde aldri regnet med at tyskerne ville bruke været og terrenget for å gjøre om den italienske kampanjen til en fastlåst situasjon på Gustav-linja. Mark Clarks katastrofale forsøk på å splitte Gustav-linja i Liridalen ebba ut på bredden av Rapido-elva i januar 1944. Og da det allierte angrepet på Anzio også svekta, var det nå en fastlåst situasjon på to fronter. I starten av februar klarte ikke USAs 34. infanteridivisjon å ta den vestlige flanken av Gustav-linja, og en av de største helligdommene i katolisismen, klosteret Monte Cassino. En annen offensiv i midten av februar mislyktes igjen, og resulterte i en av de mest heftige debattene under krigen. Bombinga av klosteret, utført av allierte bombefly. Det tredje slaget ved Cassino i midten av mars ble innledet av et dundrende artilleribombardement fra 900 kanoner og et massivt luftangrep mot byen. Et oppfølgingsangrep fra newzealandske tropper endte nok en gang i fiasko. Bare med lanseringen av Operasjon Diadem i mai 1944 førte til slutt at Gustav-linja kollapsa, da det andre polske korps lyktes i å erobre klosteret på 17. mai. Og dermed endte en av de lengste og blodigste slagene under den italienske kampanjen. Atlanterhavsvollen er en av Europas største festningsverker i nyere historie. Atlanterhavsvollen var en festningslinje som tyskerne bygde fra 1940 langs hele Atlanterhavskysten fra Nordishavet til Pyreneene, og som de holdt besatt for å sikre seg mot en alliert invasjon. Bare langs den norske kysten bygde tyskerne ca. 300 batterier. De sterkeste forsvarsverkene lå på den belgisk-franske kanalkysten. Under den andre verdenskrig ble 500 000 mann satt i arbeid med å bygge et belte av festningsverk langs kysten fra Nordishavet til Pyreneene. Tusenvis av bunkere og kanoner skulle holde de allierte ute av det europeiske fastlandet. Hitler beordret byggingen av disse enorme festningsverkene i desember 1941. For å avskrekke de allierte fra å invadere det nazi-okkuperte Europa. Atlanterhavsvollen var Hitlers idé. I sin førerforordning nummer 40 befalte han i mars 1942 at hele kystlinja mot Atlanterhavet og Nordsjøen skulle dekkes av et belte av festningsverk. Det gikk med 17 millioner kubikkmeter betong og 1,2 millioner tonn stål for å bygge Atlanterhavsvollen. Over to år ble det brukt 3,7 milliarder Deutschmark på byggeprosjektet i Nederland, Belgia og Frankrike. Ved midten av 1944 hadde det blitt utviklet over 700 ulike typer bunkers. Langs den franske kysten hadde det blitt bygd mer enn 11 500 bunkere. Og det er anslått at det var omtrent like mange under bygging. 17 500 bunkers ble bygd, og mange flere var planlagt. Enkelte plasser fortsatte bygginga etter de alliertes landgang i Normandie i 1944. Atlanterhavsvollen strekker seg over 5000 km fra Nordkapp i Norge til den spansk-franske grensa. I løpet av våren 1943 brukte 250 000 arbeidere og 200 000 tonn betong månedlig på ulike bunkeranlegg langs Atlanterhavskysten. Atlanterhavsvollen ble bygd av Organisasjon Todt. Organisasjonen hadde vært en pioner i bygging av Tysklands berømte autobahn. Organisasjon Todt bygde tusenvis av kilometer veier som fortsatt eksisterer i dag. Arbeidere fra hele Europa og andre nazi-okkuperte land ble hentet inn for å jobbe på Atlanterhavsvollen. I starten bestod arbeidsstyrken av lønnede arbeidere supplert med krigsfanger. Men arbeidet var krevende. Og derfor ble sivile fra de okkuperte landene tvangsutskrevet. Også tyske Wehrmacht-soldater ble satt til å skape en ugjennomtrengelig mur mot havet.
Tusenvis av krigsfanger var tvunget til å bygge Atlanterhavsvoll av tyskerne. På det meste var over en halv million mann i gang med anleggsarbeidet. Rundt 300 000 tyske soldater ble stasjonert langs Atlanterhavsvollen. Men her var stort sett unge uerfarne rekrutter, eller eldre soldater som ikke lenger ble ansett egnet for de tøffe kampene som pågikk på østfronten. Gjennomsnittsalderen var høy, og mange hadde skavanker eller var invalidiserte krigsveteraner. Deler av mannskapet var ikke engang tysk, men rekruttert blant sovjetiske minoriteter. De var dårlig trent og dårlig utrustet. Soldatenes motivasjon led under at logistikken ofte svikta, slik at forsyningene ikke nådde ut til de ytterste forpostene. Transporten var tungvint, for den foregikk med hest og vogn. Problemene fortsatte på øverste nivå. Atlanterhavsvollen hadde ingen sentral ledelse, og ble ikke oppført ut fra en samlet plan. Ansvaret for de enkelte stillingene ble fordelt på Hæren, Marinen og Luftvåpenet, og de lå i en evig maktkamp. Feltmarskalk Erwin Rommel ble sendt av Hitler for å inspisere forsvaret av Atlanterhavsvollen på slutten av 1943, og han tok på seg oppgaven med å forbedre anleggene for den allierte invasjonen. I tillegg til at tusenvis av festningsverker ble bygd, så ble millioner av strandhindringer og miner satt opp langs Atlanterhavskysten for å stoppe de allierte på de nazi-okkuperte strendene. Etter mer enn to år med bygging, som kostet milliarder av riksmark, ble Atlanterhavsvollen ødelagt i løpet av en dag, da over 150 000 allierte tropper fra Storbritannia, Canada og USA gikk land på strendene i Normandie. Tyskerne utviklet to typer gjengjeldelsesvåpen. De ble kalt Fergeltungswaffen på tysk. V1 var faktisk et lite småfly, men uten en pilot, og V2 var en rakett. Her to innretningene var ballistiske missiler som hovedsakelig ble skutt opp fra bakken. En liten andel av bombene ble skutt fra lufta. Utviklingen av disse rakettene var et valg gjort på grunnlag av Versailles-traktaten. Den fastsatte at tyskerne ikke kunne ha tungt artilleri. Men denne avtalen nevnte ikke noe om at tyskerne ikke kunne utvikle raketter. Oslo-rapporten fra 1939 hadde varslet London om utviklingen av disse våpnene. Men rapporten hadde ikke blitt tatt på alvor. Forfatteren av rapporten forble anonym inntil 1989, da han ble identifisert som den tyske fysikeren Hans Mayer. I 1943 ble Churchill klar over at et rakettprogram var under utvikling i Tyskland. Innen juni hadde etterretninga i Storbritannia lokalisert plassen for produksjon av rakettene, og i august hadde britiske bombefly angrepet Peenemünde. Angrepet satte tilbake de tyske operasjonene, men klarte ikke å stanse dem. Tyskerne slapp de første flygende bombene V1 over Storbritannia ved daggry den 13. juni 1944. I de følgende 14 dagene ble rundt 2452 bomber sluppet ned over England. Ikke alle nådde sine tiltenkte mål. En tredje part av de flygende bombene ble skutt ned av antiluftskyts over kanalen, eller skutt ned av jagerflypiloter. Rundt 800 raketter traff London og området rundt. Den største enkelttragedien tok livet av 121 mennesker da en V-bombe landet på Guard Chapel i Wellington Barracks i løpet av en gudstjeneste. De første V2-rakettene ble skutt opp den 8. september 1944. Mer enn 2500 londonere ble drept i de følgende seks månedene. Totalt ble 9000 V2-raketter avfyrt mot England. Nesten halvparten ble ødelagt før de landet. I mellomtida fortsatte V1-angrepene mot mål i London, Southampton, Portsmouth og Manchester. Bombene forårsaket 6184 dødsfall totalt, og nesten tre ganger så mange skadde.
Her er angrepene kom til å bli kjent som Babyblitzen, etter de tyske nattangrepene i 1941 på britiske byer, som ble kjent som The Blitz, og som tok livet av mer enn 43 000 sivile. D-dagen er kodenavnet på startdagen for den hemmeligholdte invasjonsdagen i Frankrike under den andre verdenskrig, 6. juni 1944. Mot slutten av 1943 drøfta de allierte strategien på et møte i Teheran. For å få til en åpning mot Balkan ønska Churchill et angrep på Nord-Italia, men Stalin gikk imot. Roosevelt, som også tidligere hadde prioritert en landgang i Nord-Frankrike, støtta han. D-dagen er kodenavnet på begynnelsesdagen for den hemmeligholdte invasjonsdagen i Frankrike under den andre verdenskrig. 6. juni 1944. Invasjonen i Normandie er en av de største militære operasjonene som er gjennomført. Kodenavnet er Operasjon Overlord. Operasjonen ble ledet av den amerikanske general Eisenhower, mens den britiske generalen Montgomery ledet bakkestyrkene. Operasjonen ble innledet 6. juni 1944, D-dagen. Sterkt støttet av fly og flåte greide amerikanske, britiske og kanadiske tropper i løpet av dagen å opprette tre små brohoder i Normandie, mellom Cherbourg og Le Havre. Invasjonen tok til ved daggry og begynte med flydropp av soldater for å beskytte flankene. I alt 24 000 fallskjermsoldater ble satt inn den første dagen. Amerikanske styrker i vest og britiske i øst. Om lag 7000 skip sto for troppetransport og landsetting av ca. 156 000 infanterisoldater på fem strender. Styrkene fikk flystøtte fra i alt 5400 jagerfly og 3000 bombefly, som gjennomførte over 14 000 turer den første dagen. Øverstkommanderende på tysk side under den første fase av invasjonen var von Rundstedt, mens Rommel ledet forsvaret på selve invasjonsfronten. På tross av den voldsomme innsatsen var den tyske atlanterhavsvollen sterk, og de allierte styrkene møtte hard motstand. Atlanterhavsvollen er en festningslinje som tyskerne bygde fra 1940 langs hele Atlanterhavskysten fra Nordishavet til Pyreneaen, og som de holdt besatt for å sikre seg mot alliert invasjon. Bare langs den norske vestkysten bygde de ca. 300 batterier. De sterkeste forsvarsverkene lå på den belgisk-franske kanalkysten. Men i løpet av dagen klarte de å opprette tre små brohoder i Normandie. Etter seks dager holdt de allierte en sammenhengende kyststrekning på 95 km. De hadde landsatt ca. 300 000 mann og brøt gjennom tyskernes atlanterhavsvoll. Etter en måned sto ca. 1 million allierte soldater på fransk jord. Invasjonen i Normandie betydde begynnelsen til slutten på den andre verdenskrig. Etter en måned sto ca. 1 million allierte soldater på fransk jord. De allierte hadde luftherredømme, og tyskerne måtte vike. 25. august ble Paris befridd av en amerikansk armé, med frie franske styrker i spissen. Brussel og Antwerpen ble tatt i begynnelsen av september. Operasjonen var vellykka, men var risikabel, og var nær ved å mislykkes den første dagen. I februar 1941 ble Erwin Rommel leder for de tyske styrkene i Nord-Afrika, hvor han opptrådte på en måte som inngav stor respekt. Det var i Afrika Rommel fikk tilnavnet Ørkenreven. Italienske styrkers innrykk i Egypt fra Libya i 1941 utløste et britisk motangrep som tvang italienerne ca. 1000 km tilbake langs kysten av Nord-Afrika. Etter overføringen av det tyske Afrikakorpset under Erwin Rommels ledelse i starten av 1941, endret situasjonen i Nord-Afrika seg, og i nesten to år bølget kampene frem og tilbake. Erwin Rommels største militære bragd var da han klarte å slå britene ved Gazala i 1942.
Litt senere klarte han å ta Tobruk. 5 måneder senere ble han slått av general Bernard Montgomery ved El Alamein. Sommeren 1942 ga Adolf Hitler Rommel ordre om å okkupere Suezkanalen. Men han ble stoppet av britene ved El Alamein. I slaget ved El Alamein var det mangel på drivstoff og ammunisjon, samt møte med Montgomery og hans 8. armé, kjent som Mørkenrottan, som avgjorde de tyske styrkenes skjebne. Rommel trakk dermed panserstyrkene sine tilbake til Tunis. På dette tidspunktet gikk amerikanske og britiske styrker i land i Nord-Afrika. Britenes 8. armé hadde gjenerobret Tripoli og sto nå på grensa av Tunis. Tyskerne var omringet og innestengt. De sto overfor umulige odds. I mars 1943 reiste Erwin Rommel tilbake til Europa. Omtrent 125 000 tyskere og 115 000 italienere var tatt til fange. Erwin Rommel ble populær blant soldatene sine, fordi han ledet slagene ved fronten, og ikke fra et skrivebord langt bak der det foregikk. Han fikk tilnavnet Ørkenreven for sin evne til å gjennomføre overraskende angrep på fienden. Rommel ble også populær i arabiske kretser i Nord-Afrika, fordi han klarte å frigjøre regionen fra britisk styre. Rommel hadde også sine beundrere blant britene, og ikke minst de tyske militære kretser. Da han kom tilbake til Europa, fikk han i oppgave å forsterke forsvaret av Frankrike mot en eventuell alliert invasjon. I første halvdelen av 1944 bruker Rommel mye tid på å forsterke forsvaret langs kysten av Frankrike, og høyne moralen blant de tyske styrkene i Normandie. Han sørger for å få forsterket og bygd ut Atlanterhavsvollen. Rommel trodde at en alliert invasjon ville komme i området rundt Calais. Hans energiske forberedelser gjenspeilte hans overbevisning om at den forventede invasjonen måtte bli beseiret nær kysten, fordi den allierte luftstyrken ville slå tilbake tyske panserangrep etter landgangen. Han mente også at det kommende felttoget burde sikte på å bekjempe invasjonen for et formål, slik at i etterkant kunne fredsforhandlinger inngås i vest og en fastlåst situasjon oppnås i øst. Politisk var dette fantasi, og militært ville dette mislykkes. Men for Rommel var det det eneste rasjonale håpet. Erwin Rommel var på permisjon i Tyskland da invasjonen i Normandie begynte 6. juni 1944. Han reiste raskt tilbake til Frankrike, der han overtok forsvaret av Caen. 17. juni 1944 ble Ørkenreven alvorlig såret da bilen hans ble beskutt av et alliert fly. Men etter 1944 ble Rommel skuffet av at Hitler nekta å innse de strategiske fakta. Etter at den allierte invasjonen hadde lyktes i å etablere en front, mente Rommel at Tyskland nå ville tape en krig på to fronter. Rommel prøvde personlig å konfrontere Hitler med virkeligheten. Han mislyktes. Da han var hjemme på sykepermisjon, fikk han besøk av utsendinger fra Hitler 14. oktober. Han fikk to valg. Han ble tilbudt om å delta i en rettssak for høyforræderi eller begå selvmord som skulle bli offentliggjort som et hjerteinfarkt. Familien hans ble garantert immunitet. Han hadde aldri deltatt i komplottet om å drepe Hitler, men hans defatisme ble kjent, og hans engasjement ble antatt. Han valgte selvmord og ble gitt en statsbegravelse. Dwight D. Eisenhower var øverstkommanderende i Europa under 2. verdenskrig, og senere USAs 34. president. Dwight David Eisenhower, med kallenavnet Ike, ble født i Denison, Texas, 4. oktober 1890. Dwight D. Eisenhower var sønn av en møller og vokste opp i Kansas. Eisenhower ble uteksaminert fra West Point i 1915. Han tjenestegjorde i den amerikanske hæren gjennom 1920- og 1930-årene. Kort tid etter at USA gikk inn i 2. verdenskrig, fikk Eisenhower jobb i Washington, hvor han imponerte stabssjef general George C. Marshall.
I juni 1942 ble han utnevnt til øverstkommanderende for de amerikanske styrkene i Europa. Her ble senere utvidet til å omfatte Middelhavet og Nord-Afrika. Eisenhower ledet høsten 1942 den allierte invasjonen i Nord-Afrika, og inntok Sicilia og deler av Sør-Italia i 1943, sammen med britiske styrker. I februar 1944 ble han utnevnt til øverstkommanderende for de allierte ekspedisjonsstyrkene i Vest-Europa. Han ledet invasjonen på kysten av Normandie i juni 1944, og den allierte frigjøringen av Vest-Europa. 7. mai 1945 aksepterte han Tysklands overgivelse, og deretter ledet han den amerikanske okkupasjonssonen i Tyskland. Eisenhowers styrke som militærsjef var hans diplomatiske evner og hans planleggingsegenskaper. Han klarte å dempe nasjonale motsetninger mellom de allierte styrkene. Hans krigsinnsats og likefremhet gjorde han ytterst populær.